Jeg skal velkommen til en ny knivprat. Tenkte jeg skulle lage en kjapp, enkel og rask og ikke så alt for lang video i dag om Buck 110. Buck 110 det er en foldekniv. Den kom for 60 år siden. I hvert fall så er det slik at i disse dager, nå er vi i oktober i 24, da lanserer nå Buck en 60-års jubileumskniv, eller ja, eksklusiv modell da, basert på 110. 110 har da blitt produsert sammenhengende i alle disse årene. Målet når de lagde denne kniven her var å lage en kniv som skulle være like sterk og solid som en vanlig kniv, altså en ikke-foldekniv, en standardkniv. Og i året etter så ble dette her en kjempesuksess, og ordet Buck ble for mange, i hvert fall i USA, ble det regnet som et synonym for lommekniv, på samme måte som jeg kaller det en primus i Norge. En primus, selv om det da egentlig er et varemerke. Og ja, det er rett og slett en ordentlig klassiker dette her, og veldig mange kopierer den. Veldig mange andre produsenter som har laget og fremdeles lager kniver som ser ut som dette her. Til og med Helle i Norge lagde sine egne varianter, i hvert fall på 70- og 80-tallet. Og det var riktig ikke produsert i Norge da, men i hvert fall så har til og med norske produsenter brukt det. Det er da en standard oppførelsen av denne kniven her. Den er da en foldekniv med en sånn baklås. Den er utført i 440C-stål fra Buck, det vanlige stål de bruker. Herdet på Buck sin spesielle måte. Den har en messingramme, og den har ibenholdt plater med messingknapper og en stålknapp for å helle systemet sammen. Den er ganske så tett, og alt mulig sånne ting. Det er derfor den er så solid. I forhold til moderne kniver, som da er jo åpne og lette å rengjøre litt. Så denne her for så vidt tettere, men det blir nok ikke så mye som må rengjøres på den slikene, for at det er såpass tett her at det er lite som kommer inn. Når du kjøper den fra fabrikken, så kommer den med lærslire, så den er beregnet å ha i beltet. Den varianten her er fra originalvarianten, er ikke beregnet å ha i lomme og sånt noe, men det er ingen gang å ha den i lomme også. Den åpnes enten med 2 hender på vanlig måte. Her er det sånn fingermerk som gjør at det er lett å dra den opp. Eller du kan selvfølgelig også bare gjøre på den måten der, hvis den er opptatt med begge hendene. Men for å slå den sammen så må du bruke begge hendene. Den finnes i mange andre varianter. En variant er med sånn fingerutskjæringer her, slik at den skal liksom sitte litt bedre. Jeg føler ikke at det er noe behov for det. Du må i tilfelle passe for deg her. Jeg synes ikke det er noe estetisk bedre heller. Den finnes også en sånn der variant med en automatisk versjon. Der du har en knapp for å få ut bladet. Den er selvfølgelig forbudt i Norge. Og i tillegg så er det jo den mye tyngre å få sammen i dette på, så den er jo ikke akkurat, jeg vet ikke helt med fordel med, altså den er ganske kjapp å få opp på den måten der uansett. Den standardstålet her er da, som jeg sa, 440C. Buck lanserer av og til forskjellige varianter, forskjellige andre ståltyper. S90, S90V, eller jeg husker ikke hva det heter, men jeg skal ramse det opp til slutt. Og jeg lurer på om ikke den siste versjonen nå var en sånn Magna-cut-versjon. I tillegg så finnes det da versjon med plastikk-skaft, og mikarta, og det finnes med belteklips, og litt av forskjellige mer sånn moderne varianter da, i tillegg. Men dette her er klassikeren. Dette er ikke min kniv, jeg har ikke riktig nok kjøpt den, men det var som en julegave til en nevø av meg. Så jeg har fått låne den nå, bare for å prate om Buck i anledning 60-årsjubileet. Flott kniv. Jeg synes altså rent estetisk så er den jo sånn typisk klassisk kniv. Skarp, lett å få skarp igjen. Det er hulslipp blad på denne her, med klippe
Så formen her er sånn der, ja, klipp et eller annet, husker jeg ikke. Altså, skal litt sånn late som det er klippet da, med soks da, men det er en svak bue på det. Og så, en annen ting som alle bøkksamlere vet, er at på bladet så stender det da en kode som indikerer hvilket år den ble produsert. Kniven er laget i USA, sliret er laget i Mexico, i hvert fall den varianten her. Men det betyr jo at det er en forholdsvis stiv pris på den. Tipper på at den ligger på rundt 1000 kroner, kanskje over det også. Men i forhold til premiumkniver i dag, så er jo ikke det noe spesielt dyr kniv, men det er, når du kjøper kniven her, så får du en jæklig bra kniv, men du får også en kniv som er veldig tradisjonell, og det er liksom en sånn klassiker, rett og slett. Kanskje er det de mest klassiske knivene som noen har blitt laget. Så ja, det er altså da Buck 110. Det finnes forskjellige andre størrelser på nå, da heter det ikke 110 lenger, og det er andre nummer, 112 er varianten under. Den her ble faktisk, den var så populær at den ble ulovlig, på grunn av at den var så stor. Han er jo stor som en vanlig kniv. Så da måtte de innførte en regel på det i USA, og så måtte Buck lage en versjon som var litt mindre, som heter 112. Så kommer det noen få år senere. Og ja, ellers så